Kjære kyrkjelig, nåde være med dykk og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Vel møtt til gudstjeneste der du er akkurat nå. Om vi ikke kan møtes fysisk i kirka, så møter Gud oss. Han lar seg ikke begrense av koronaepidemi eller stengte dører. Jesus Kristus er midt iblant oss. Så la oss be. Kjære Gud, her er vi. Kjære Gud, her er vi. Takk for at du er så glad i oss. Takk for at du er så glad i oss. Lytt til den bøna vi ber i hjertet. Lytt til den bøna vi ber i hjertet. Bruk oss til å gjøre det gode. Bruk oss til å gjøre det gode. Takk for mennesker rundt oss. Takk for mennesker rundt oss. Hjelp oss å ta vare på hverandre. Hjelp oss å ta vare på hverandre. La oss være til velsigning. La oss være til velsigning. Amen. Amen. Vår Herre Jesus Kristus sier, du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, og av hele din sjel, og av alt ditt vit. Dette er det største og første bådet, men det andre er like stort. Du skal elske nesten din som deg selv. Så la oss bøye oss for Gud og sanne syndene våre. Hellige Gud, himmelske Far, se i nåde til meg, syndige menneske, som har såret deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den vonde hug i hjertet mitt. For Jesu Kristi skyld, ha tål med meg, tilgi meg alle mine synder, og gi at jeg må ottast og elske eneste deg. Guds ord sier at dersom vi sanner syndene våre, er han trufast og rettferdig, så han tilgir oss syndene og renser oss for all urettferd. Det står skrevet, gjør profeten Jesaja i det 54. kapittel. En liten øgneblink forlet jeg deg, men i min store miskunn tek jeg deg tilbake. Medan harmen fløymde, løgnde jeg anlete for deg en øgneblink. Men med evig god leik vil jeg miskunne meg over deg, sier Herren, som løser deg ut. For meg er dette som Noah-fløymen, slik jeg svor at Noah-fløymen aldri mer skulle komme over jorda, slik sver jeg nå, at jeg aldri mer skal bli harm på deg og truge deg. For om fjellet vik og haugene vakler, skal min gode leik aldri vike fra deg. Min fredspakt skal ikke vakle, sier Herren, som viser deg miskunn.
Slik lyder Herrens ord. Paulus brev til Filipperne i det tredje kapittel. Jeg mener ikke at jeg alt har nådd dette, eller alt er fullkommen, men jeg jager etter det for å gripe det, for jeg er selv gripen av Kristus Jesus. Mine søsken, jeg tror ikke om meg selv at jeg har gripet det, men ett gjør jeg. Jeg glemmer det som ligger bak, og strekker meg mot det som er fremmanfor. Og jager frem mot målet, mot den sigersprisen som Gud fra det høye har kallet oss til i Kristus Jesus. Slik lyder Herrens ord. Skrive i evangelisten Johannes i det 16. kapittel. Jesus sa, om en liten stund ser de meg ikke lenger, og om jeg enda en liten stund skal de få se meg. Da sa noen av læresveinene hans seg imellom, hva mener han med det han sier til oss, om en liten stund ser de meg ikke, og om jeg enda en liten stund skal de få se meg, og jeg går til far. Hva tyder dette om en liten stund? Vi skjønner ikke hva han snakker om. Jesus visste at de ville spørre han, og han sa, snakker det om det jeg sa? Om en liten stund ser de meg ikke, og om enda en liten stund skal de få se meg. Sannelig, sannelig, jeg sier dykk. Det skal gråte og klage, men væra skal glede seg. Det skal sørge, men sorga skal vendes til glede. Når en kvinne skal føde, er hun urolig, for tida henne er kommet. Men når hun har fått barnet, husker hun ikke lenger hvor vondt hun hadde. Så glad er hun, fordi et menneske er født til verden. På samme måten er det med dykk. Nå er det fylt av sorg, men jeg skal se dykk att, og hjertet dykker skal glede seg. Og den gleda skal ingen ta fra dykk. Slik lyder det hellige evangeliet. Thank you.
tror ikke om meg selv at jeg har grepet det, eller at det alt fullkommen. Men jeg jager etter det, skriver Paulus. Der tror jeg han treffer spikeren helt på det norske huet. Jeg har til gode å møte et menneske som sier om seg selv at jeg fullkommen. Jeg kan ikke bli bedre. Nei, de aller fleste av oss vil ikke si noe sånt om seg selv. De fleste vil si, jeg ikke fullkommen. Jeg ikke perfekt. Men jeg gjør så godt jeg kan. Noen slår seg til ro med det, men mange prøver å strekke seg for å bli bedre. Jeg har aldri hørt en toppidrettsutøver som havner på fjerdeplass si, ja, ja, jeg gjorde så godt jeg kunne. Nei, man vil ransake seg selv og finne ut, hva i alle dager kan jeg gjøre bedre? Hvor det forbedringspotensial? Hva kan jeg gjøre for å nå toppen av pallen? Det ikke mange av oss som toppidrettsutøvere, men jeg tror at det mange av oss som strekker seg for å bli bedre. Vi ønsker å bli flinkere og bedre på det vi gjør. Lykkes bedre på jobb, være en god far eller mor, eller en mer pliktoppfyllende elev, flittig student, fikse det sosiale livet, være en god venn, flink med økonomi, og ta de rette valgene. Flinke, pliktoppfyllende, hele mennesker. Det tror jeg mange av oss strekker seg etter å bli. Jage etter å bli fullkommen. I kirka gjør vi også det. I disse dager så bruker vi teknologien så godt vi kan. Hvordan være kirke digitalt? Hvordan i alle dager skal vi klare det? Og så glemmer vi at mange av våre kristne søsken i verden ikke har tilgang på sånn teknologi. Og likevel så spres troen der mange ganger raskere enn det den gjør her i landet. Ofte så har jeg tenkt at vi skulle bare hatt litt bedre økonomi i kirka. Så skulle vi ha ansatt noen ungdomsarbeidere og få utrettet mer. Starte opp kor og ungdomsklubber. Ja, det det motsatte av det Jesus tenkte. Jesus lot til og med en som stjal fra pengekassa være kasserer. Vi skulle kanskje hatt noen i noen politiske verv i kommunen eller på Stortinget. Vi skulle hatt et gjennomslagskraft, lokalt eller nasjonalt. Jesus, han søkte aldri politisk makt. Han ga makt fra seg. De periodene av kirkens historie, hvor troen på Jesus har nådd lengst ut, det nettopp de periodene hvor kirken ikke har hatt politisk makt, men heller har vært forfulgt. Alle ønsker vi å bli bedre, men det ikke når vi fikser alt at vi møter Jesus. Det når vi har bruk for ham. Paulus, han presenterer seg selv og sier at han fra den rette slekta. Han hadde den rette utdannelsen. Han fulgte loven til punkt og prikke. Og han var et godt forbilde på alle vis. Men så fortsetter han. Alt dette regner jeg som skrap. For det så mye, mye bedre å kjenne Jesus. En kristen tro ikke en tro på egen fullkommenhet. En kristen tro handler om å ha bruk for Jesus. Jeg tror ikke om meg selv at jeg har grepet det, eller at det fullkommen. Men jeg jager etter det, skriver Paulus. Og så skriver han hvorfor. For jeg selv grepet av Jesus Kristus. Å mestre livet, ja, det ikke noe godt mål. Men å legge livet i Jesu hender, akkurat sånn som det det noe å strekke seg etter. Vi hørte lest fra Johannes evangeliet. Jesus talte til læresveinene
natt til langfredag. Dere skal gråte, sier han. Og det tok ikke mer enn et døgn. Så var de fulle av sorg, for Jesus var død. Men vi vet at like etter sto Jesus opp. Livet vant, dets navn Jesus. Sorgen var vendt til glede. Det et kjent uttrykk at når noen i ferd med å dø, så sier vi at de går mot livets kveld. Og ofte bruker vi bilder som at han har sovnet inn. Og tanken da, det at livet som en dag. Når du blir født, så det som om morgenen. Og så går du gjennom livet. En lang tid med lys, og så blir det kveld. Og så blir det natt, og så livet over. Men vi har også en annen måte å se på livet på, som gir god mening. Livet, her og nå, det som en natt. Nå det natt. Hvordan vet vi det? Jo, for det finnes så mye mørke. Det finnes så mye frykt, krig, sult, mennesker som har det vondt. Frykt, død og sorg, det en del av det å være menneske. Og så lever vi som om natta. Noen fester, noen sover, noen redde. Og vi kan ikke se alt helt klart. Ingen fullkomne. Ingen klarer å se hva som skal skje. Ingen har det hele bildet. Fordi det mørkt. Hvis du setter opp en utelampe i hagen, så ser du kanskje graset ditt. Men du ser ikke lenger. Du ser ikke forbi naboen, du ser ikke horisonten. Vi lever om natta, men vi lever på slutten av natta. Det gryr mot dag. Oppstandelsen kaster lys inn i vårt mørke. Det gryr av dag. Mørke, døden og frykten. De kunne ikke holde på Jesus. Og tro, det å feste blikket på Jesus. Kirka den består ikke av mennesker som flinkere eller mer fullkomne enn andre. Eller som har grepet alle ting. Nei. Vi de som har blitt grepet av Kristus. Ta med hele livet ditt. Frykten, gleden, sorgen og synden. Det som skader deg. Og de gangene du har skadet andre. Det som gleder deg. Og det de gangene du har vært i glede for andre mennesker. Ta de med. Ta med spørsmålene dine. Og livet ditt. Akkurat sånn som det Ta det med til Jesus. For han har livets nøkler i sine hender. Og han vil ikke vise deg bort. Men ta imot deg. Og gi deg liv. Liv som varer. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ande, som var og og blir en sann Gud fra evig og til evig. Amen. Og la oss reise oss og vedkjenne oss vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige, som skapte himmel og jord. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som vart avlet ved den hellige ande, født av Maria Møy, pint under Pontius Pilatus, vart krossfest, døde og vart gravlagt, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dagen, for opp til himmelen, sit ved høyre handa åt Gud, den allmektige Fader, skal komme att derifra og døme levende og døde. Jeg tror på den hellige ande, ei hellig allmenn kyrkje, et samfunn av de hellige, forlating for syndene, oppstå av lekamen og evig liv. Amen. Yeah.
La ditt rike komme, og din vilje skje. Du, Herre, som ser og kjenner våre navn, og vet mer om våre liv enn vi gjør selv, miskunner deg over oss. Vi tilber deg, Herre, for din nærleik og din fred. Slik englene sång til di ære, vil vi også synge. Ære være Gud i det høgste. Du som har det evige livs ord, latt ditt ord bli liv i våre liv. Tal til oss om livet og døden og din kjærlighet, så trua og håpet veks, og kan strekke seg mot deg og min neste i lengsel. Herre, du som ser og hører, ta imot våre bønner, og vær ikke sein med dine svar. Du som kjelde for kjærleken og visdommen. Gud, vi ber. Vi tegner oss med korset sitt tegn, Herre, for vi vil høre deg til. La ditt ansikt lyse over oss og være oss nådig. La ditt åsyn hvile over oss i din fred. Lat meg så få tjene deg med glede. Herre, vi ber for alle syke og for alle som hjelpeløse. Vi minner deg om alle som sørger, som strever, som redde og ensomme. Vær oss nær og hold oss fast i din hand. I dag ber vi særlig for barna og konfirmantene i kyrkjelyden her i Ølmheim. Lat deg få vekse i trua på deg. Gud, vi ber. Amen. Lat oss sammen be Herrens bøn. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgas. Lat riket ditt komme. Lat viljen din råde på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skuld, slik vi også tilgjev våre skyldnere. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde. For riket ditt, og makta og ære i all eve. Amen. Bye.
Låt oss prisa Herren. Gud vare lovad. Halleluja. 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 Herren välsigne dig och vare dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren lyfte sitt åsyn på dig och ge dig fred. Amen, amen, amen. Tack för fällskapet I gudstjänsta. Och tack för gave till Lyngmo ungdomscenter. Då gjenstår det för mig att säga si riktigt god påsketid vidare och gå I fred och tjäna Herren med glädje.